Velkommen. I dag skal vi goddamn spille, eller ikke spille, vi skal faktisk, jeg trodde vi skulle rekorde Steep, jeg skal rekorde Steep snart, i påskeferien. Vi skal reacte til mer Near Death Captured by GoPro and Camera. Det her er Fail Force One. Jeg skulle se den andre serien laget av en annen fyr, men jeg så den her. Jeg synes den så kul ut på thumbnailen, så jeg tror vi bare skal gå rett inn der. Lek med alligator, baby. Det er en svære nå. Svær den alligatoren der bare. Herregud. Alligator baby, pure sword in my ass. Herregud. Herregud. Hva skjedde? Hva var near death? At krokodillen liksom var der? Eller nei, det er mer. Herregud, han der er flink. Altså, han snublet, men han er veldig flink til liksom få alligatoren til å følge med på maten. Han holdt fokus på maten hele tiden. Det er veldig bra. Eller hadde han fått fokuset vekk fra maten, så hadde han dabba. Så det er bra å holde fokus på den maten. Herregud, svære nå, vet du. Herregud. Så spis. Nei, du kunne bare latt den bli der da. Å herregud, se på sværingen der da. Der. Og så bailer du. Okay. Nei, nei. Å herregud, jeg kan ikke se. Jeg kan ikke se. Jeg kan ikke se. Jeg tror jeg har sett den her. Er det hun dame som faller ut av fallskjermen? Hun ligner virkelig på henne. Hva er grunnen? Jeg har bare blitt 8. Happy birthday! Takk! Er det den videoen jeg tror det er? Fordi den er populær. Det er den videoen jeg tror det er, vet du. Det er han på 80-ne. Var hun 80 år? Eller 70, jeg vet ikke. Men hun var i hvert fall 80 eller noe sånt. Jeg tror hun var 80, ja. Det er jo fallskjerm oppe da. Hun er tøffere enn mange folk. Det er han å se på hun da. Hun klarer det ikke. Det ser ut som jeg er nervøs, men det er ditt valg, ikke sant? Det er ditt valg. Du må bare gjøre hva du vil. Og det er deilig å ha wireless headset, få nytt headset. Kan hende mikken er litt dårlig kvalitet, da. Men det går bra. Jeg håper det. Wee! Hun faller ut av fallskjermen. Eller den greia. Ja, der må man dra med en gang, for det er sånn, så jeg kan ikke kødde der. Åh. Hvor redd du gamle dame, hun fikk ikke hjerteinfarkt en gang. Det var irriterende at musikk var her da. Irriterende at de skal spille musikk. Ok, greit. Å, stakkars dame. Hvordan landa de? Se fallskjermen sitter ikke ordentlig på han en gang. Å, herregud. Det er ikke greit. Og der tar du ut fallskjermen, ja. Ditt. Jeg skal ikke fikse det først. Nå kommer det. Det er et løp. Jeg tror hun aldri kommer til å gjøre det igjen. Så dere det? Så dere det? Det der er utrolig farlig. Se nå. Den lille biten her. Bare følg med nå. Shit. Så den lille biten der, så flyr rett forbi han. Den døva nesten. Man skal jo stå med cover, men han er rasen.
Og russere er helt crazy. Er det hai? Oi, det der. Oi, se på den lille der. Oh, kul. Mange fine fisker, og der kommer... Å, herregud. Han er... Å, herre! Gud! Herre min hatt, altså! Det er ikke sånn sikre bur. Kan de ikke lage sånne der bur som er ikke noe hull i? Eller så sånne der... Sånne hull som det her, liksom sånne hull. Sånne skikkelig små hull. For å lage sånne svære hull, haien kan jo stikke hodet gjennom og bite dem, liksom. Det er ikke sikkert. Jeg vil ikke ha gått nede der, for å si det sånn. Og så kom han ut av buret også, ja. Ja, da stikk opp. Ja, det ville jeg gjort også. Jeg ville bare stikke opp. Åh! Jeg trodde han svømte rundt i vannet og haien kom, men jeg stakker det. Eit den fisken. Det var nesten en fyr. Traff nesten noen. Tenk å ligge der. Åh. Er han norsk? Han sa 3, 2, 1, la oss gå! Jeg tror han er norsk. Han ser norsk ut. Det ser ut som han fra Burning 2. Det ser litt ut som han. Det gjør det også. Jeg henger fint, men jeg skadet foten litt. Kanskje brudd. Trønder! Det var en trønder! Josenborg! Oh my god! Oh my god! Oh herre! Haien inni der! Oh herre! Haien har jo masse blod på seg! Et spiss! Spiste han duden, eller? Fordi han har jo blod rundt munnen, så... Spiste han den duden, eller noe sånt? Ja, det er jo near death, altså han overlevde jo, men... Beit han han, eller noe sånt? It's a me, a Mario! Herregud, det er ikke lurt, det er ikke lurt, det er ikke lurt, det er ikke lurt. Det var høyt. For meg. Oi! Er det sånn der... Nei, det var ikke sånn trehull. Sånn som vi så i første... Så det der var bare et hull, det der. Å, herregud! Du, jeg ville løpt, ikke stått der og skikket ned. Så tar dere... Prøv å ta dere den opp. Å, nei. Fuck, avalanche! Fuck, fuck, fuck. Han bare, fuck, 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 fuck. Ok, floating. Det er fail force one. Floating, floating. Der, der. Å, nei, nei. Der, der borte er face force one er der borte. Ok, swimming. I'm good! Ok, det var alt. Tusen takk for at du så på denne videoen her. Hvis dere vil ha mer, ga deg om jeg kunne ha død, så er det bare å si fra. Ja, da snakkes vi. Hei!